Hei, ég heiti Sara Björk Gunnarsdóttir og ég vil vera kvar í Malmö og derfor har ég skrifað kontrakt. Ég har skrifað kontrakt for að ég vil vinna titlar. Jag tror att med Sara och hennes vinnarskalle, hennes fantastiska inställning på planen, hennes stora arbetskapacitet så har hon otroligt viktiga komponenter för att hjälpa oss att vinna fortsatta titlar. Jeg har også skrevet kontrakt for jeg vil utvikles og forbedres som en spillere. Og jeg tykker jeg kan gjøre det hos Malmö. En av de største fordelene med å være hovedtrener for LBFC Malmö er at man får arbeide med spillere som Sara, som har en sånn utrolig hunger og drivkraft for hele tiden vil jeg bli bedre. Hun stiller de høye krav på seg selv og på alle andre rundt omkring seg hele tiden. For at både hun og for at klubben skal kunne drive utviklingen framåt. Det här är en jätteviktig pusselbit som får på plats för oss inför framtiden. Och det gör också att vi kan blicka framåt mot hösten med fullt fokus på att införliva alla de drömmar vi har om guld.